Å få en gravemaskin ut til en øy kan by på utfordringer. Her blir det forsøkt med Gita Oi arbeidsflåte. Dette ble for lite. Flåten ble liggende for langt ned i vannet. Så vi måtte tilføre 2 10 meter lange forseglede plastrør med en dimensjon på 400 millimeter for å få nok oppdrift til å ferdes trygt ut til øya. Aurskog Høland Bygdeservice har fått i oppdrag å rive en hytte på Geitøya i Hemnesjøen. De skal også gjøre alle grunnarbeider for en ny hytte som skal oppføres. Bruk av helikopter er meget effektivt og lønnsomt for slike jobber. Skulle dette vært gjort sjøveien, ville det blitt vesentlig dyrere, og tiden på å komme i gang med bygging ville vært mye lenger. Dette har helikopter fraktet ut til nå. 55 tonn singel og pukk, 8 kubikk løs leka, et komplett renseanlegg for gråvann, all armering, all isolasjon til grunnarbeid, all isolasjon til hytta, en komplett Rana-hytte og diverse rør. Da er grunnarbeidet ferdig for denne gang. Til neste uke kommer snekkere for å sette opp hytta.